Vi har jo begge hatt hus og vet hvordan det er. Og det har vært en drøm bestandig å droppe alt og bare flytte ombord, for det er liksom her jeg trives da. Det er en livskvalitet som ikke kan måles med penger eller noe som helst. Det er ikke noen forskjell på å bo i hus eller å bo i båt, sånn rent praktisk. Vi har vaskemaskin, vi har varmt og kaldt vann, vi har toaletter, vi har soverom. Bare at alt er krympa i areal. Det første folk spør om, vinteren da? Er det ikke kaldt da? Men vi har jo termostater som tikker her også. Det er landstrøm. Og når det er ordentlig ruskevær, høststormene uler ute og sånne ting, da gjør vi som alle andre. Vi lukker igjen døra og holder oss inne. Det å bo i en båt året rundt, det skaffer i hvert fall meg en sinnsro. Nei, det må oppleves. Det gjør noe med deg, egentlig. Anger ikke et sekund, altså.